16. 16. Årstider og vær. Årstider og vær. Dette er årstidene. Dette er årstidene. Våren. Sommeren. Våren. Sommeren. Høsten og vinteren. Høsten og vinteren. Sommeren er varm. Sommeren er varm. Om sommeren skinner sola. Om sommeren skinner sola. Om sommeren går vi gjerne tur. Om sommeren går vi gjerne tur. Vinteren er kald. Vinteren er kald. Om vinteren snør og regner det. Om vinteren snør og regner det. Om vinteren blir vi gjerne hjemme. Om vinteren blir vi gjerne hjemme. Det er kaldt. Det er kaldt. Det regner. Det regner. Det blåser. Det blåser. Det er varmt. Det er varmt. Det er sol. Det er sol. Det er fint. Det er fint. Hvordan er været i dag? Hvordan er været i dag? I dag er det kaldt. I dag er det kaldt. I dag er det varmt. I dag er det varmt.